Det store skillet mellom kriminell og lovlig atferd på seksuallivsområdet gjelder tvang eller frivillighet. Enhver tvang bør medføre betydelig straff, flere år i fengsel som laveste strafferamme. Så kan naturligvis straffen graderes etter tvangens art. At noen kvinner angrer på nattens samleie og går til anmeldelse i tilfeller der det i utgangspunktet ikke er snakk om tvang, er en kompliserende faktor. Det er å håpe at disse tilfellene er få, og for å ha en streng straff for løgn vil være passende. Poenget med streng straff for voldtekt er å gi et tydelig signal til alle menn at tvang er absolutt uakseptabelt. Det er ikke minst viktig i et multikulturelt samfunn der de autoritære, patriarkalske og hierarkisk oppbygde tankestrukturene igjen er på fremmarsj i Norge. Tankesettet om at de horete norske jentene ber om det er ganske fremtredende i enkelte miljøer. Og vi vet jo alle om de ærbarhetskriterier som er toneangivende i enkelte kretser. Voldtekt, ikke voldtekt går først og fremst på bruk av tvang, ikke tvang, og ikke på grad av tvang. Ekstra galt blir det hvis kulturell bakgrunn skal kvalifisere til strafferabatt, slik en eksempelvis så i en sak i Australia, der en nordafrikaner fikk redusert straff for flere voldtekter fordi retten hevdet at han ikke var vant med å omgås lettkledde kvinner.